Kanskje er det nettopp omtanken for fansen som har gjort Alexander til en av Norges mestselgende artister. Wow, det er kult. Og bak den så har den noen innganger. Hvis jeg har en Xbox 360. Sikkert er det i alle fall at Alexander har blitt millionær på karrieren. Har dere den i mindre? Nå er han i full gang med å flytte inn i sin nyinnkjøpte leilighet, her på luksuriøse Aker Brygge. Ja, tusen takk for den flotte og lange jobben dere gjør. Hei, hei. Nå er det fint her, altså. Du har gjort en fantastisk jobb. Du kan leve fint her? Jeg er ikke akkurat her. Nei, men du skal kanskje ikke være mer enn nødvendig på badet, kanskje? Og så, du skulle bare visst. Og så, jeg vet ikke, jeg synes alt er liksom sånn passe moderne. Det er ikke for sånn der, det er ikke sånn Superman-bolig med masse krystaller rundt og sånn. Men det vil jeg ikke hatt heller. Ikke sant, hva er vits med å kjøpe en sånn gigasvær villa når man ikke trenger det? Og det her jeg synes det er mer enn luksus nok for meg. Se her, tøft. Er det vin? Ja, og det er så morsomt, for jeg drikker ikke vin. Se her da, man kan bare ta, jeg skal kjøpe en TV etter hvert, så man kan drive og dra vennavri på den. Men jeg skal jo sikkert ikke det, jeg skal jo sikkert bare sitte her. Dagen lang, kutt ut alle jobbene, bare se på TV. Den fikk jeg med også på kjøpet da. Den er sånn, hvis du ser her så er det en seng. Og den kan brettes ut og lykketråd. Men det er veldig koselig. Tenk hvordan det blir her når det er Eurovision. Skal folk si, er ikke det han der Didrik Solli, eller han andre? Skal jeg si jo? Det er det. Kan du stå her og vinke? Litt sånn kongelig? Nei, for det gjør jeg ikke. Nei, det er sånn da. Folk prøver å få meg ned på bakken, og da må du hjelpe. Skal ikke jeg begynne å vinke? Men hva betyr det for deg å kunne Hvis kjøpe... noen vinker, så vinker jeg jo tilbake. Unnskyld. Hva betyr det å kunne kjøpe en leilighet på Aker Brygge? Du har sagt at det var drømmen din. Ja, du, det er veldig fint at du minner meg på det. Wow. Det er jo egentlig den drømmen oppfylt. Du, det er veldig fint å bo ved siden av mamma. Hun bor, eller ved siden, men det er bare en båttur, ikke sant? Det kaller jeg ved siden av. Hvordan var det å følge med på han i kveld? Ja, hvordan var det å følge på? Jeg kan ikke beskrive det. Det var vi var nervøse til å begynne med, men så tok det helt av, så vi var ikke nervøse i det hele tatt. Jeg var veldig mye med foreldrene mine da jeg var liten. Veldig knyttet til dem. Nå er det mer sånn at nå er jeg jo i den selvstendige fasen av livet. Så jeg er sikker på at det går noen år, og så blir jeg veldig, veldig avhengig av dem igjen. Men var du ensom som barn? Nei. Her er gutterommet, da. Det er litt deilig. Her er det overfylt med filmer jeg gleder meg til. Jeg skal flytte nå til Aker Brygge. Da blir det litt mindre rot. Det er ikke så vanskelig å se hvem som var forbildet mitt da jeg var liten. Da har jeg ikke giddet å ta det ned. Du er interessert i basketball? Og igjen da, fantastisk. Det er ikke han, men Dennis Rodman. Han og kona hans var russisk. Eller kjæresten eller noen. Så han var på konserten min i Amerika. Det som er ved siden av Obama, ikke sant? Altså, det er jo det jeg synes er enda kulere. At jeg fikk et kort fra Will Smith og Jada Pinkett. Det er fantastisk. Se her. Ja. De gjør virkelig effort for å... Men du sparer på alt? Ja, selvfølgelig. Ja. Det er jo til meg. Det er jo gave til meg fra dem.
Alexander Rybak både høyt og lavt I sine sceneshow. Og det tar på å være spellemann. Hei, når det vi stenger I dag? 5:30, ja, men det rekker vi. Derfor forsøker han å trene så ofte som mulig. Ja, ikke sant? Det er jo det folk har sett meg gjøre. Da tenker jeg at jeg går ned sånn her, og tenker folk, oi, at han gjør det mens han spiller. Men når jeg ser på det, så tenker jeg, herregud, så flaut, Alex, hvorfor gjør det her? Det har ikke en dritt med musikk å gjøre. Nei, det er viktig å ha en god holdning når man på scenen. Det dumt hvis jeg kommer inn sånn, hei, jeg gikk jo på skole da. Idrettshøyskole I 3 uker for å bli trener. Jeg hadde jo sånn der kul uniform som mange har her. Sånn som hun har. Hun rød. Sånn rød var jeg. Men jo da, det er veldig deilig på slutten av en treningsøkt å være ferdig. Men jeg er så sykt uenig med de som sier at det er gøy å trene. Bare tull. Men du opptatt av utseendet? Nei. Jeg er bare opptatt av utseendet til andre. Selv når det er vår. Jeg må kysse meg på kinnet da. Ja, det bra. And if you don't have any, do I have any chance? You had the chance while I was here, but now I'm going, you know. You'd be like heaven to touch. I wanna hold you so. Helt fra første konserten jeg hadde, så savner jeg savner en, oi, og nå begynner jeg igjen. Men jeg savner det virkelig, altså jeg savner en kjæreste som vet når jeg har konsert, og som sier til meg, lykke til. Var han like jentegæren når han var yngre? Godt spørsmål. Jeg tror jo, han var vel egentlig det. Jeg tenker meg om. Men jeg har vel ikke merket det I like stor grad, eller jeg merket det ikke I like stor grad da, som jeg merker det nå. På hvilken måte? Det var vel etter sånn rundt idolperioden, så begynte jeg å merke det, sånn at han kunne gå bort til en fremmed dame på båten, for eksempel, og bare spørre om nummeret. Det sånn jeg tenker, ok, du veldig gutsy, som det heter. Syns du det for mye snakk om jenter, eller liker du å snakke om jenter? Nei, altså jeg snakker om det jeg vil snakke om, men nå jeg jo gutt på 20, gutt og gutt, jeg vel mann. Men jeg fremdeles 24 år, og det er ikke lett å snakke om noe annet. Hva skal jeg snakke om da, hvis jeg ikke snakker om jenter? Nei, men altså, musikken snakker jeg veldig gjerne om, men det vet jeg, og de fleste bare sensurerer bort det. Den her er øvd på, altså. I slutten av februar ba Alexander om å få være I fred. På Facebook og Twitter la han ut meldinger om at han var inne I en veldig vanskelig periode. Denne måneden her har vært den vanskeligste I hele mitt liv, vil jeg si. Og de som har støttet meg, de som har ringt meg daglig, og det er dem jeg kommer til å sette mest pris på de neste årene fremover. Hva var det som var tøft? Det som var tøft var at jeg innså at jeg ikke var så flink som jeg trodde jeg var. At jeg trodde at jeg kom til å klare alt det jeg hadde satt for meg. Men at jeg måtte rett og slett gå fra 100% til 70%. Da. Og det tærte på meg skikkelig. Husk å si at dere har det kjempegøy! Hvordan har du det nå? Nå det jo vår. Etter vår grusom kalde vinter så jo de fleste av oss glade når det blir vår, uansett. Så jeg kan ikke si egentlig hvorfor jeg glad. Jeg litt mer rolig til sinns enn jeg var I vinter. Sorry. Jeg leser om meg selv. Gå vekk! Etter det så det Jeanette Thomas. Jeg står stor. Ja, det var dritbra take. Привет, я Alexander Rybak I Norge. Når du på TV hele tiden og på forsidene til alle aviser, tenker du over at det rart fortsatt, eller blokker du det ut? Det bare jeg som styrer.
Så jeg har ikke, altså, med en gang jeg ikke vil være på forskningen lenger, så begynner jeg et mye mer vanlig, ordentlig liv, kalt jeg får si. Men så lenge jeg har noe å bidra med. Jeg har ikke lyst til å bare komme, jeg har liksom nekta å komme på alle røde løpere og sånn, bare for å komme på nok en side med se hva han hadde på seg. Det er jo ikke akkurat så veldig mye spesielt jeg har på meg fra gang til gang. Det vel? Så det er mye viktigere, for jeg prøver å holde kjeft liksom helt til jeg har noe spennende å komme med. Ikke nødvendigvis noe viktig, men noe spennende.